Hva skjer da, folkens? Velkommen til en ny video på kanalen, og i dagens video skal vi grinde Rivals! Jeg grinder meg oppover divisjonene, og målet er selvfølgelig å komme seg i Elite Division, og dette er hvordan det gikk. Jeg vet ikke om det her kommer til å være noe standalone, noe for seg selv i denne RTG-en her. Men uansett, jeg har lyst til å gjøre noe jævlig fett, og det er å bruke denne mannen her i over 1000 kamper. Kommer det til å skje? Mest sannsynlig ikke, men i hvert fall, jeg har lyst til å prøve å gjøre det. Han er first owner. Jeg har puttet han akkurat i Power Surge Evoen, slik at han får litt bedre stats. 82 pluss triple upgrade. Dette er sånn tredje gang vi får den. Er det her nytt? Er det her nytt? Prime Studio Players Upgrade? Det er ikke det. Nei, det er ikke det. Jeg tror ikke det. Hva med Evos? Har det kommet en kul Evolution? Ikke noe her. Ikke noe her. Welcome to Evolutions. Ikke noe her heller. Faen, det kom ikke en dritt i dag, eller? Hvilken nivå er du i? Jeg er straks i... Nei, jeg er i fjerde div. I femte div. Men jeg burde være snart i fjerde, eller? To seier til. Så hvis jeg vinner neste kamp, og så neste kamp etter dere, så er jeg fjerde div. Skal jeg prøve meg på den her? Puzzle Master. Eller Fiendish. Jeg liker egentlig å gjøre det vanskeligste først. Hva sier folkens? Advanced, Fiendish eller Puzzle Master? Ok, jeg trenger 5 ligaer, 6 lag. Ok, 5 ligaer, 6 lag. Lettest er å ta de... De 5 store ligaene, ikke sant? Punches exactly 6. Tyskland, Frankrike, Sverige, Spania, Argentina. Og jeg må ha en ny liga. Jeg må ha nytt land. Oh my man, han 82 ganger 3 kjennende guldspiller. Pakke. Eller Benny Blanco, som noen liker å kalle han. Og det er derfor The Goat. The Goat! Han skal gi oss en bra pakke. Han skal gi oss en bra pakke. Han skal gi oss en bra pakke. Skal vi få noe bra til denne pakken? Central mid. Det er Gundo, da. Det er Gundo. Det er trist. Er det noe mer bak? La det være noe mer bak. Det er bare Gundogan. Wow. Hey, damn it, dirty. På ekte. Jeg hadde vært lei meg. 170k. Rett opp i flammer. Chatter ball. Hvor vi chatter ball. Her ja, endelig er jeg ferdig. Eneste jeg bryr meg om er Enzo, men det er ikke så krise. New pack alert. Please, walk out. Cam! Ah, det er sikkert Dani Olmo. Jeg kjenner det spillet her alt for godt! Jeg kjenner det spillet her alt for godt. Hood Jesus, dritgod. Ignition så tidlig i dette året her, vær så still, skal jeg få noe plass? Er det Icon? Hvorfor tenkte jeg på Icon? Det er flaut, ass. Jeg tenkte på Nakata. Bro, jeg tenkte på Nakata når jeg sa Icon. Så irriterende. Og det verste er, det var ikke fargene til Icon. Nakata Hero også, by the way. Fy faen. Fra vondt til verre. Alla pappa. Jeg er ikke pappa, dessverre. Det kan noen andre få. Noen andre kan få den tittelen som pappa. Yes! Let's go! Endelig har jeg fullført Hybrid League in Nations. Rare Mega Pack. Jeg har 2 packs. Om de er ræva, skal jeg aldri gjøre en SPC igjen. Jeg kødder. Vær så snill. Vær så snill. Jeg har fått så mye dritt. Vær så snill. Vær så snill. Ikke Spania. Ikke Spania. Road to knockouts. Road to knockouts. Centerback. Faen, jeg trodde du skulle ha Romero. Men nei, jeg tar det. Han passer rett inn i laget mitt. Robin Koch. Det er potensial. Det er potensial for at han kan oppgradere seg. Se bakgrunnen. Boom, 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 boom. Rare Mega Pack, please, striker. Hvem er det? Gurassi, selvfølgelig. At jeg ikke kom på dem engang. Wow. Han er hands plus. Jeg kødder. 2x3. Yay. Hva er det her for noe? Det er ingenting. Jeg trodde det var litt oransje, men det var det ikke. Right back. Germany. Er det Joshua Kimmich? Yay. 89 rated, ikke sant? 86, damn. Var han ikke 89 i fjor? Nei, den Madrid-drakta her er drit nice. Har dere sett Juventus-drakta også? Bortedrakta eller tredjedrakta? Den også er drit nice. Diamond spiller 4-1-2-1-2 Diamond. Han er Robert Sanchez. Det er bare å skyte og så skårer jeg. Det nye bildet til Salah ser fire. Det er så dårlig. Nå da! Bang! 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 Yes! Uti! Det er så sykt. Det er så sykt at han klarte å komme seg forbi så fort. Gutti! Hva foretrekker dere at jeg sier folkens eller chat? Det er for lenge til alle sier chat. For meg er det bare en vanesak å si folkens. Helvete, ass. På firkant. I det han skjøt. Det er så latterlig. Det er så lattelig, ass. Det er kjipt, ass. Da er vi tilbake til å måtte trenge 3 seire. Du må spille mot Dulle. Dulle?
hadde vasket dulle. Vasket dulle. Det, noen ganger så må man vise nåde, ikke sant, til andre mennesker. Og det er sånn, jeg er barmhjertig. Så, stakkars. Hvis han spiller mot meg, så ender det opp med at jeg bare ødelegger dagen hans. Skjønner du? Så det er derfor. Storgata også. Bro, ene dagen, jeg var på vei til Anton Sport. Så jeg, han ene bare ta en sprøyte. Peng, rett inn i låret sitt. Jeg var i sjokk, og du så det var blod inni nålen, inni sprøyten. Ah, insane. Vi har 377x2 rare gold players pack. Så har vi 182x3 gold, rare gold players pack. I like it. Første pakken, skal vi få noe bra ut av den? Jeg tipper nei. Det er Granit Xhaka. Helt ærlig, jeg synes kortet hans er litt disrespected. Hvis du får noe dårlig, nei. Ikke min feil. Får du noe bra, det er min feil. Oh, du har Road to Knockout! Road to Knockout Striker? English? Harry Kane? Nei, det kan ikke være Harry Kane. Watkins? Nei, det er bra. Og så 150k? Det er min feil. Hæ? Min feil. Ja. Helt riktig. Let's go! Ok, men hei. Han kan gå opp og i potensielt den siste kampen. Eller det her kommer til å være 100% siste kampen, uansett hva. Vi møter Courtois, Saliba, Mendy, Gomez, Bowie, Mayorente, Alex Garcia, Griezmann, Chiesa. Vet dere hva som er syk? Chiesa går faen meg for 100k. Åh, man, du er ikke ordentlig skudd. Åh, fy fader. Nå er det mye kaos, men... innan alt kaoset, så må vi klare å roe oss ned. Åh, det er en smart ball. Det er en smart ball. Nydelig. Kip, takk. Ikke sant? Nå da. Fy fader. Åh, fy fader, at jeg ikke har skåret et eneste mål er synssykt. Nei. Takk. Vi setter utrolig stor pris på at dere liker det. Hvilken div? Jeg håper at jeg ender opp i fjerde snart. Dette er faen meg andre gangen jeg har en kamp unna av å rykke opp. Se på meg at det er langt tyngre i fjerde. Nå da, gutta. Smekk! Yes, Madueke! Yes! Hyggelig. Åh, fy fader, for en scoring! Men hvor er paddebåndet hans? Neida! Ja, fy fader, ass! Yes! Åh, jeg var så fokusert. Det er så smart. 1-2-spill! Nå da. GG's. Fjerde div. Fy fader, jeg er så glad for å komme opp i fjerde div. Åh, fy fader. Åh, dere aner ikke. Det der var faen meg krevende, ass. Jeg fullførte Evolutions. Yes! Nei, på ekte, jeg svetter. Jeg er så svett nå.